Brandmannja Jakob på Spotify. Lurer han folk. Jeg har 4 følgere så langt. Lurer han folk. Hei! Vi skal ut i sofaen. Oi, jeg er det var med meningen. Hodet mitt. God dag. Petter Brein. Hva? Jeg har ikke besvivelse. Ja, det var hardt den. Ikke sitte. Jeg har ikke lagt meg ordentlig. Da vil jeg fortsatt å snu. Hvordan går det med kamera? Det går bra. Ja, Svennik sa, husk å følge meg på Spotify, vi har en... Breimann Jakob, det er jo bæ. Har du forestillet hvor sted jeg var i? Du har det. Det er du? Ta kamera, du. Skal vi se. Si hei til folkens. Mannfolk! Mannfolk! Kvinnfolk! Det skjønner vi pipelig, lærlig, jeg tror, husk på det! Bare på hvordan du kjenner nå. Jeg kommer nå til start. Nei, episoden her kommer til å... Jakob er nede der, så vil jeg stå og vete. Ja, det gjør jeg, du! Trollolul! Nei. Var det mørkt? Mørkt? Pip. Hashtag? Hashtag pip. Pipi. Det er bankkortet, vet du, ja. Ja, bankkortet, vet du. Ja. Smooth. Pip! Kan ikke bare være sånn i løslet, vet du? Jo, i morgen da! Oi. Skal jeg si ha det? Ja, da må vi si ha det, folkens. Jakob, si ha det, du også. Adjø, amigo. Adjø, min venn.